Men Kristine, hvor vil du egentlig med å ha mest å sitte pent? Åh, altså min motivasjon i bunn og grunn er jo at jeg vil være med og bidra til å gjøre verden litt bedre. Jeg vet at det høres ut som en klisjé, men det er rett og slett det. Mm. Og jeg tenker på, hvis vi får med oss alle de små og mellomstore virksomhetene, tenk hvilken effekt og hvilken bevegelse det kan bli. Mm. Så det synes jeg er utrolig motiverende å jobbe med, og være en type akselerator som får virksomheten i gang, og som gjør noe konkret, at det faktisk skjer noe endring. Og at de ser at de kan bidra de også. Helt klart. Mm.